God morgen. Det er søndag, det regner. Vi har spist frokost. Petter har gått for å ta seg et bad, og nå skal vi bare ordne litt her og sånn, siden pappa og farmor kommer på middag etterpå. Og så skal jeg etter hvert hente Pia, så hun kommer seg hit også. Fordi vi skal filme en video som vi skal legge ut på 17. mai. Og det er litt morsomt. Så vi tror vi har kommet opp med en litt kul 17. mai-video. Så vi får se. En jespa. Tok en midt i en jepsa. Jeps, faktisk. That's not a thing. Ja, hva skal vi si? Jeg vet ikke. Vi er på vei tilbake til Petter for å filme en video før middagen i dag. Yes. En 17. mai-video. Er det litt dumt at den kommer ut på 17. mai, eller er det bare meg? Ja, nei, men altså, jeg føler på en måte så lenge vi gjør noe 17. mai-tema, altså, ja, jeg synes det. Altså, liksom, så lenge det er 17. mai-tema, så at det kommer på 17. mai, det spiller ikke noe. Nei. For i år så blir det jo ikke noe sånn uke med 17. mai. Jeg husker ikke om det var i fjor. Var det det vi hadde i fjor? Jeg husker ikke. Vi hadde det året som vi fikk hjelp av Iselin når vi lagde den muffinsen, og så hadde vi Helene med hårvideoen. Ja, stemmer. Da var det jo noen uke, men det var jo uke, så det skulle jo egentlig vært da forrige uke. Ja, men jeg tenker også liksom det at altså det er, vi kan jo si det er 17. mai-muffins, liksom. Så ja. Hvis folk hadde lyst til å lage det, da, så er det jo dumt. Da får vi jo ikke lage det til 17. mai, på en måte. Er det sånn jeg tenker? Ja, men om vi eventuelt skulle lagt ut den på tirsdagen, og så heller hadde glass i boksen på onsdag? Ja, det kan jo kanskje være. Vi får se hva vi gjør. Ja. Det får vi gjøre. Yes. På 17. mai så skal vi på champagnefrokost på morgenen. Sånn som vi var i fjor. Yes, og så er det grilling hos Petter på kvelden. Sammen med mamma og bestefar og Maria og Mari. Ja, det blir kjempekoselig. Ja. Og så må vi bake et eller annet. Ja. Vi inviterte jo egentlig til åpent hus, men så er det 17. mai, og det er litt vanskelig å få på en måte samle alle sammen, så folk hadde planer og sånne ting, så da flytta vi selskapet til Petter, og så grillet vi der. Skjøt, søt da. Det var litt sånn awkward blikk jeg ser på han igjen der, men greit. Greit nok. Guro fikk en connection med en hund her. Ja. Hvilken full så connection med eieren? Det eneste som er at jeg har jo ikke kontakt her borte. Nei, men altså. Jeg tenker jo at den her er til røret. Ja, men igjen da, så trenger du... Sånn ja. Det er hver gang. Vi skal jo ikke filme at du lager røra. Nei, det stemmer det. Jeg trenger også 1,5 dl vann. Nå er jo ikke akkurat det her poenget med videoen vår. Det er derfor vi gjør det. Jeg er ganske sikker på at vi har video på lys. Altså, vi har jo utallige videoer der du har lagd cupcakes, men det er jo ikke det som er poenget i dag. Det er jo derfor vi bruker pose. Oh my god, vi ser hoftepartiet til Petter. Åh, er det filming her? Men han har ganske fine hofter, altså. Det ordner seg! Det blir ikke noe egen 17. mai muffins video i år. Det ble utrolig stilig, men det ble grønt og rosa, så vi legger ikke det her ut. Men vi har allerede en 17. mai muffins video sammen med Iselin, som vi linker under vloggen nå hver dag fram til 17. mai. Sånn at dere kan se på dem og lage dem i stedet. Så det her blir mer sånn som dere kommer... Det her er en litt sånn sneak peek på regnbue-muffinsen vi skal ha, men... Vi kan lage en sånn... Det er jo morsomt at det blir sånn farge, men det ble ikke den fargen vi skulle ha, så derfor så kan vi ikke... Men de er gode, da. Jeg hadde ikke nok konditorfarge til å faktisk få dem rød og blå. Nei, så det ble rosa og grønt, og da... Og det er ikke mye 17. mai. Nei. Det er... Nei, det var noe her. Det driver å filme det, ja. Velkommen til ditt nye liv. Hei. Nå har vi grillet og koset oss. Det regnet, så vi kunne ikke sitte ute, men det tror jeg egentlig bare farmor var veldig glad for. Fordi hun synes det blir litt fort kaldt hvis man sitter ute og sånn. Men jeg har til og med klart å
rydde kjøkkenet ganske greit. Altså, her står det oppvask da. Men sånn, ellers så er det greit. Og det er fint, fordi det verste når man har hatt sånne store middager, sånn, er jo å stå igjen med masse oppvask og kløn og sil. Søl og klin, skulle jeg si. Det var vanskelig. Jeg sitter og ser på nok en TV-film. Eller, jeg sitter ikke og ser på, jeg har nettopp skrudd den på. For jeg har nettopp kommet hjem. Men se hva jeg fikk i dag! Jeg fikk blomster av pappa. Vi skulle jo feire bursdagen vår i dag. For vi har ikke fått gjort det samme med pappa enda. Så vi har grillet og kost oss. Men jeg lurer litt på om jeg bare skal si natta i samme slengen, fordi at det eneste jeg skal gjøre nå er at jeg skal ta oss og få jeg må få satt blomsten i en vase selvfølgelig, sikkert de dør, selv om jeg har ikke det beste track record med blomster, så det kan hende at de er døde inn i morgen, men vi får krysse fingrene for at vi ikke er det. Så har jeg egentlig bare tenkt jeg skulle fikse Ingles paletten min, og den lurer jeg på om jeg skal filme, eller filme at jeg gjør det, så jeg kan sette det inn her. My harmonies are broken, it's like I lost my wings. My heart is only playing on a single string. I gambled every token, I thought that we could win. But still my heart is playing on a single string. My harmonies are broken, it's like I lost my wings. My heart is only playing on a single string. Men bortsett fra det så blir det bare nå å se på en TV-film og så gå og legge seg litt tidlig i dag. Ble ikke nødvendigvis veldig mange timer søvn i går, eller i natt. Så da er det kanskje greit å legge seg litt tidlig. Men takk for i dag, og så ses vi i morgen. Mwah.